Ok, er vi alle her nå? Ja. Ja. Ok, smil! Jeg kan ikke si smiler nå. Cheese, cheese! Åh, tenk nå. Du snur deg jo vekk, Eirik. Vi er her. Hallo! Jeg har trukket deg frem! Åja, han trykker... Åja, vent litt. Hysj, Martin! Jeg vil jo også være på bildet! Nei! Ja, men Eirik, du står jo feil vei! Ja, men jeg vil også være på bildet! Åja, så du skal ha nærbildet, du, så skal vi bare være på. Ja! Ok, Bjørn, du kan få komme og stå opp med meg. Ok. Ok. Jeg sa Bjørn! Sånn! Smil! Uff, nå trodde jeg spånet på en sånn helt merkelig plass, men det funker. Ja, jeg er innocent, så ikke drep meg. Du, Kaffe, et spørsmål. Ja? Er du ærlig uansett, sier du hvis du er traitor? Jeg er ærlig uansett, jeg hater å lyge. Så når han er innocent, så sier han noe, men når han er traitor, så sier han ingenting. Ok, skal jeg teste det nå? Åja. Ok, ja. Bjørn, du må gjerne gå ut på kanten og stå der i 35 sekunder, altså, så, ja. Hvis du har lyst. Kan du følge etter meg for, Håvard? Ha deg vekk! Ha deg vekk, sitt spøkels! Kan vi ta litt hevn? Åh, crap. Kan noen andre si at jeg ikke kom meg rundt? At jeg sitter fast? Dobbelkitt, Martin. Kaffe? Ja? Gi meg et hint. Kaffe, gi meg et hint. Jeg står ved siden av en ender chest, og jeg er innocent. Du kusses! Oi. Jeg er ikke helt krig. Martin er lettere panikk. Jeg bare ser på dem, jeg. Glem du, Torstein, jeg står deg ikke på deg lenger. Åh, dust. Jeg står deg ikke på deg lenger, du har drept meg så ganger nå. Drep Kustus! Han er slem. Jeg mistet 30 poeng for det, da. Kustus håper du var for sånn. Ha det, Tore! Dammit! Sykt genial! Broa forsvant, så han bare datt det. Neg! Du, hva er det du gjør oppi der, Kustus? Nei, det er dere jakter i meg. Kom igjen, folkens, vi tar han. Ja. Gud, stakkars, alle sammen bare... Nei, du oppfører deg litt rart, så nå kommer alle og tar deg. Ja. Hva ble den av? Han datt ned. Han døde. Men da er en av oss det. Hvem kan det være? Han er blant dere, Snis. Han er blant dere. Kjekk! Jeg svarte ikke han. Det er Zipsopp. Nei, du. Jeg er uskyldig. Ja. Skal vi prøve maskinen, eller? Ta testen. Vi prøver. Du! Ta maskinen. Zipsopp. Vi tar maskinen. Ok. Maskinen. Zips. Jeg skal inn i maskinen. Au! Au! Nok en slås. Ja, da står vi sammen da, Håvard. Gå ut av Zips. Ja, jeg er ute. What? Jeg er støkka. Der. Nei, du er fredag. Ja, men det er ikke... Det tar jo 10 sekunder da, de må... Ja, da kan du komme ut. Ja. Ja, jeg får bare beklaget til Torstein. Trine, jeg foreslår at du går inn i... Kevin! Nei! Baby! Filleren. Fortsett kaffe igjen nå. Alright. Og Eirik. Jeg lover, jeg er innocent. Nå kommer kaffe mot deg da. Ja, akkurat stikker på. Han kaffe, han er på tur ned fra øya, heldigvis. Åja, vel? Gå på han da, Eirik. Hvem er det som holder kappen? Det er Bjørn som har på sånn... Continuous, eller hva det er. Det er som å høre på sånn koral, hvis du tar den til å høre sjøen. Har dere sjøen? Der! Ja? Ja, dere så hvem som døde. Kom igjen, Erik. Jeg drept han, kaffe! Har du buet? Ja, han fulgte. Pass deg. Ja. Jeg kan gå i maskinen, jeg lover, jeg er innocent.
Ja, hva tror du deg er, da? Ja, vi vet det. Hvor er det? Du må ta han! Nå, vel. Ok. Prøv å se om du finnes til Pila Bue. Ja, kjenn du, Kevin! Jeg kom da, Kevin! Kom Erik, jeg foreslår at du hopper... Erik, jeg foreslår at du hopper over. Nei, da rommer jeg. Jeg foreslår at du venter til tida går ut, jeg, så får vi se om traitoren er. Da får ikke de poeng. Jeg tror jeg vet ikke om det, jeg. Ja, han er ganske litt. Jeg vet ikke om det. Ja, det er to igjen, så får du vet om det. Herregud, kom igjen da! Bare, do it! Kom igjen, Kevin. Ja, bra. Kom igjen! Ja, nei. Ja da. Nei! Kustus skriver av det unnem død. Jeg sa at det var innsett. Godt jobbet. Ja, vi visste det utmerket godt. Åh, vet du hva? Jeg vet helt ærlig til ikke hvem jeg kan stole på lenger, jeg. Du kan stole på meg. Du kan alltid stole på meg, Bjørn. Ja, alltid meg, altså. Stole på deg, Toril. Du kan nesten alltid stole på meg. Ikke stole på meg. Hvem har vært ærlig hele tiden? Jeg bare sier det. Ja, jeg har vært ærlig hele tiden. Jeg stoler ikke på en som klær seg ut som en kylling daglig, altså. Nei. Sindre, de har skjørt meg. Men altså, jeg føler at det blir enormt mange sånn tillitsbrudd innan Sio-kone i dag, altså. Det var full plan til å reide. Kaffebaronen, jeg er uskyldig, smiley face. Ja, ok, det er greit. Jeg klarer ikke å si det en gang. Ok, Håvard er traitor. Håvard er traitor. Nei, jeg har gått... Jo, jeg så han akkurat rett nå. Jeg er ved maskinen, du kan godt teste meg hvis du vil. Ja, gå inn. Ja, jeg skal gå inn som bare det, hvis du har lyst til å komme og se. Hvor er maskinen henne da? Det var denne veien der. Kom da. Hei. Nå står jeg vittne på han og Lacho. Ding. Hei, Bjørn. Å nei, jeg har en gal kylling etter meg. Kom deg vekk! Se! Din bude er her der. Ja, Alarch slår en. Sips opp. Kevin er traitor, Kevin er traitor. Kevin er traitor! Nei, Tore! Tore er traitor! Take it! Martin! Gå inn. Jeg vet at jeg skal skiste opp her. Varsene er traitor. Du er etterforskende traitor. Dø, må du gi deg her. Urolig nå, du sailorboy. Sipsopp er sikkert trait. Jeg er uskyldig. Selvfølgelig er du traitor. Skal du ha piler? Vil du ha piler? Vil du ha piler? Vil du ha piler? Nei, jeg har piler. Skal vi ta en danskaffe? Kevin, skal vi ta sipsopp? Jeg skal gå inn i maskinen, bare slapp av. Kevin, skal vi ta sipsopp? Ok. Nei, du, jeg er uskyldig, seriøst. Vær sånn, jeg har lyst til å spille litt lenger nå. Ja, ta maskinen da må du gå i maskinen. Ok, jeg kan gå i maskinen. Kan jeg slapp for det? Kustus er skikkelig detektiv her når han står med bøyen og klager. You have the right to remain silent, so shut up! Everything you say will be quoted, not misquoted and used against you. Yup. Ser du? Ja. Pilen må gå ned først. Nei, ja. Pilen. Ding. Ja. Ok, og så har vi noen snis. Barstrand. Jeg har vært inn, men sier. Detektiven gjennomsøker alle. Altså, dere må følge med litt. Jeg kommer til å dø. Oi, det er datt noen ned. Åh, nei! Morgen. Ja, så da, Kevin. Ja, karma. Ja. Karma, sa Kevin var great, da. Oi, sorry. Jeg slo nå, men han angrep meg ikke, så jeg tørte ikke å slå han der. La i stedet datt ned. Jeg er fugleskremsel ennå. Det er fint hull her. Ser du det, Kustus? Ja, jeg ser det. Awesome. Incognito. Bjørn har lyst til å hoppe ned i hullet. Det er en kylling nedi der. Oh, yes! Jeg har ikke klart å skremme vekk Kustus, da ser jeg. Han driver nå og tisser rundt her. Jeg funker ikke så bra som en fugleskremsel. Nei, ikke så bra. Du, snis. Snis. Ja. Føler du deg som et frittgående høns? Men du, Trine. Ja? Du har nå gjort en god jobb som
Du har gjort en god jobb som fugleskremsel, for han sniser, han hopper jo ned i hullet. Ja, det bra. Ok. Eneste fuglen her, det ikke det? Ja, han jo det. Men jeg vil si han ganske dårlig da, hele åkeren her er jo helt terpa. Å nei! Å. Kevin? Kevin? Ah, hvor mange poeng har dere? Neste map er Cathedral. Cathedral. Bjørn har funnet bacon til. Hvor? Her. Andre veien. Denne veien? Nei. Tilbake. Nå kan du styre den rundt, vet du. Nei, det er litt opp der. Litt bort den veien. Nei, andre veien. Skjer du meg, eller? Nei, du skjer meg ikke, du. Jeg har fått en tavern som vi har litt mjød. Hatt med trær midt i byen. Kake! Ja, der er du. Hei, Torstein. Hei. Hvor har du funnet bacon? Opp her, inne i huset. Wool shop. Det er jo et wool shop, jo. Check it out. Flankstar? Hvem er det? Bacon! Du kan ikke plukke det opp, jo. Nei, det er det som er dumt. No! Dette er jo bare en bacon-krisen. Det er så lett å få med Bjørn på det du vil, bare siden du. Jeg har en bacon her. Hvis du blir med her nå, så skal du få en. Vet du hva det er kalles, Bjørn? Nei. Torment of Tantalus. Ok. Stargate-referanse. Ja, ok. Det har ikke jeg fått med meg. Toril? Ja? Kanskje det er noen av publikum som vil ha kattunger? Det hadde vært så kjekt. De kan komme og hente 17. januar. Hvordan rase er det? Skyt ikke. Det er gatemix. Du, hva sa du, Toril? Ja, du bare sa det. En sånn veldig typisk gatemix med veldig mye forskjellig. Ja. Mamma? Ja, sen. De leveres med ferdige bjørn-navn. Verdens beste YouTube-scene. Mamma, ja, sønn. Priceless.